på andre som kosthold, da, hvor du nevner liksom ting som kan være prestasjonsfremmende. Men jeg tror du nevner koffein, kreatin, beta-alanin og nitrat som 4 liksom, ekstra ting da, i tillegg til kostholdet. Både beta-alanin og nitrat har jeg til gode å teste ut, men det er jo litt sånn ting som, som du sier, det kan ha en effekt, og så er det litt sånn, kommer litt an på hva det er du skal prestere i, og når og hvordan og så videre. Men jeg bruker kreatin til vanlig alltid på en måte, og så vanlig inntak av koffein på en måte. Husker du første gang du prøvde beta-alanin? Ja, det var helt forferdelig. Så han ga meg noe greier for trening. Jeg husker vi løp i sirkler, og så begynte å prikke hele huden i ansiktet. Det var helt grunn, hva faen har du gitt meg sånn? Det er mange som tar liksom sånn pre-workout og sånn, som får den der, prikker, og det er noe sjukt som skjer her, liksom. Men det som er med beta-alanin må man jo ta sånn systematisk for at det skal ha en effekt på prestasjon, mens den prikkinga er jo mer et symptom på at du tar det. Kan du kanskje gi placebo-effekt da? Bare nå er jeg hulken, liksom. Jeg følte ikke at det ga så mye bra placebo. Det var mer sånn der, hva i helvete er det som skjer? Men hva gjør det? Hva er prestasjonen? Herregud, det buffrer laktat, gjør det ikke det? Nå må jeg tenke litt, fordi at det gjør at du kan opprettholde høy intensitet lengre enn du ville gjort uten det på en måte. Så for eksempel holde høy intensitet i varigheter som er mellom 1 og 4 minutter eller noe sånt. Høres ut som det er noe en bokser burde ta da. Grunnene er 3 minutter. De studiene som er gjort på beta-alanin, så har de funnet, det har gjort på amatørboksere i Korea, tror jeg, en studie som var kontrollert, som fant god effekt av beta-alanin, som punching power og outputen de hadde da, på en runde i boksing. Så beta-alanin er et sånt aktuelt tilskudd for boksere, men det som jeg alltid kommer tilbake til da, når du kommer med det med kosttilskudd, er liksom litt kost-nytteverdi. Og for min del, altså, jo, på veldig høyt nivå så har en veldig liten effekt har jo egentlig ganske mye å si, fordi det er så små marginer som avgjør. Men jeg har ikke noen sånn god grunn til at jeg ikke har begynt på beta-alanin, men det har på en måte likevel vært sånn, jeg har vurdert det, sett på liksom gyngrossisten, så det koster litt mer enn for eksempel kreatin og sånne ting. Og så skal det jo sies at det er en risiko knyttet til alle kosttilskudd man tar. Kreatin også? Ja. Det er jo det, selv om det anses som liksom relativt trygt. Altså proteinpulver, det er jo en risiko. Og da har jeg liksom ikke kommet så langt som at jeg har begynt å vurdere hvilket tilskudd av beta-alanin jeg eventuelt kunne tatt da. Men det som jeg tenker alltid er lurt når man skal gå for et sånt isolert tilskudd, det er jo å finne det som er mest mulig plain, bare beta-alanin, liksom ikke sånn der super performance. Take this. Serial killer. Nei, serial killer beta-alanin. Bare sånn der, wow. Det er sånn der motorcycle. Ikke sant, det der chainsaw massacre. Nei, jeg tar det nå daglig på grunn av deg da. Fordi du sa det bare. Ja, på grunn av det. Nice. Jeg digger den kontoen din, den er veldig nyttig. Så liksom det at du må ta det over tid da, ikke som en pre-workout. Så jeg har fast mix, og så som veganer også, så tar jeg også kreatin, for det er viktig også for hjernefunksjon og sånn. Nemlig. Så, ja, men det er kult. Jeg ga faktisk kreatin til farmoren min i julegave. Wow. Hun har en sånn muskelsvakhet. Og så har jeg lest, og så printet jeg ut en sånn her forskningsartikkel på det med liksom muskelsvakhet og kreatin og effekten av det. Og sånn, ja, Madeleine. Ja, men hvis du sier det, da tror jeg på det. Og tenkte jeg da, åh.